Som jeg nevnte, ble ATS også brukt til avansert overføring av fjernsynsbilder, men den ble plassert i en bane, en geostasjonær bane, og fra en høyde av ca. 38 000 kilometer over Stillehavet fotograferte den en rekke ganger jorden og skydekkeforholdene over Stillehavet. Og på flere av disse bildene kunne man skimte ikke bare kontinenter, men også landområder. Det er nesten utrolig hvor gode bildene tatt fra satellittbyrå med den overføring som tross alt foregår. In order to avoid falling victim to these spells, we must be able to identify them quickly and accurately. Every time you turn on the TV, they're casting a spell. Modern-day witches and occultists cast spells through a variety of methods, most of which are hidden in plain sight for all to see, yet they go completely ignored by the general public. One of the most common forms of black magic we are subject to is called lesser magic. Lesser magic, in its most basic form, is the implementation of the magician's will through the use of applied psychology and manipulation tactics. The thing is, you speak for a consensus of reality which is acceptable. We speak for one which at this point in history is not acceptable. Well, so it's just a question of who manipulates the media, who has the most money to put their reality forth.
Predictive programming, subliminal messages, and subliminal manipulation are all widely used today and can be found in just about every form of entertainment. U.S. Daily story about subliminal messages. I don't think we need to be subliminal. Have you ever been fascinated by something? A movie, a TV show, a music video, a painting, or a song? If you answered yes, there is a high likelihood that you have fallen victim to lesser magic. Quote, "The word fascination has an occult origin. Fascination was the term applied to the evil eye. To fix a person's gaze, in other words, fascinate, was to curse them with the evil eye." End quote. Now, first of all, lad, we've got to get all these medieval ideas out of your head. Clear the way for new ideas. Knowledge of man's fabulous discoveries in the centuries ahead. Now that'll be a great advantage, boy. Advantage indeed. If the boy goes about saying the world is round, they'll take him for a lunatic. The world is round? Yes, that's right. And it also goes around. You mean it'll be round someday? No, it's round now. Man will discover this in centuries to come. And he will also find that the world is merely a tiny speck in the universe. Universe? You're only confusing the boy. Before you're through, he'll be so mixed up, he'll be wearing his shoes on his head. Man has always learned from the past. After all, you can't learn history in reverse. It's confusing enough, for heaven's sakes. All right. Have it your way, Archimedes. You're in charge. Den største håndgang om de hemmelige ritualer i Skandinavien var i Norge efter udgivelsen af teologen Dag Mogstads bog Frimureri i 1994. Bogen, der blev præsenteret ved en stor pressekonference, vakte opsigt, fordi den i detaljer beskrev alle de norske frimureres ritualer. Ritualer, der menes at være næsten identiske med de danske. Bogen udløste også en animeret debat på norsk tv, hvor de norske frimureres stormester, til venstre i billedet, blev anklaget for afgudstyrkelse. Stormester Knutrud, nede i frimurebygget her i Oslo, så hænger det jo et stort, vakkert maleri af dig, hvor du tydeligvis fremstår i frimurerantrekk. Her har vi dette maleriet. Og vi skal nå se på en detalj ved dette bildet. På et av de korsene du bærer, så ser vi det ser ut som et halvt menneske. Og hva forestiller det, stormester Knutrud? Det forestiller rett og slett en gammel mann. Og utover det kan jeg ikke gå inn på det, fordi det er et spesielt rituelt symbol. Mogstad? Ja, det er noe overraskende å si at det bare er en gammel mann. For det symbolet som vi ser her på korset, det er jo lett å identifisere. Det er Baphomet, som var den avguden som... Unnskyld, sier du nå at stormesteren av frimurerorden har en avgud på sitt kors? Ja, det er det. Den historiske bakgrunnen for symbolet er det. Jeg sitter med dokumentasjon på det. Tempelridderordenen, som gikk under i 1314, ble jo beskyldt for å dyrke Baphomet. En slags djeveldyrkelse. Og legenden forsvinner. Men det er ganske interessant at figuren overlever på ditt høyeste embetstegn. Det synes jeg er vanskelig. Ja, jeg må jo bare si som jeg har sagt til dere på forhånd, at når det gjelder ritualer eller seremonielle handlinger, eller noe fra våre akter, så kan jeg eller vil jeg debattere det her, eller gå inn i noen dialog omkring. Der var også en biskop til stede, men han tog dog det påståede afgudstyrkeri med sindsro. Men det er klart, det er en tankestiller som er grunn til å reflektere over, men jeg vil nok legge all vekt på nettopp den forståelse som de selv gjør av dette, og den tolkningen de gjør av det.
One small step for man, one giant leap for mankind. This here is the official lunar lander. When I usually show this to people, they automatically think it's a joke. No, seriously, this is an official photograph of the Apollo lunar lander, and you have to be a damn idiot if you don't see how ridiculous this is. Fortunately, they took a close-up photograph as well. Curtain rods, aluminum foil, tar paper, scotch tape, some useless abstract art sculptures that do nothing but look spacey, and some very poor construction. Look at the paneling. It's a disaster. If someone sheetrocked your basement like this, you'd demand your money back. But this is supposed to be an amazing spaceship constructed by the best engineers and scientists. It's absolute garbage, a shameful prop made by a high school drama club. Looking at the photographs side by side, it's unbelievable to me that they got away with this for so long. Are academics, scientists, and engineers so institutionalized that they can't see how absurd this is? It's incredibly stupid. I'm sorry, but this is not a spaceship. But this gets even better. This is a official NASA footage of the Apollo 15 and 17 ascent stages. Remember, the engine was never even allegedly turned on beforehand. In addition to the preposterous and obviously fake footage, NASA claims that it used a remote control to operate the camera on the moon buggy left behind, and then beamed that video footage back to Earth 234,000 miles away. We didn't even have decent television remote controls in 1972. But NASA could not only operate the camera from 234,000 miles, NASA could also pan up and follow the lunar ascent stage and zoom out all in real time without delay. Look again. The camera zooms out and pans up in real time, and this remote control was supposedly 234,000 miles away. That, ladies and gentlemen, is impossible. Does anyone here actually think this looks real? One other thing, notice that there is no thrust from the nozzle. Yes, there should have been a huge flame and obvious light source from the nozzle. What a ride, what a ride. Together in orbit, the two spacecraft pirouetted, each inspecting the other. This is one of the fastest maneuvers I've made in a long time. The inspections complete, the command module and lunar module maneuvered to docking. We don't have time for a meeting of the Flat Earth Society. Det jeg ikke har tid til å diskutere hvorvidt jorda er flat eller ikke. Det jeg ikke har tid til å diskutere hvorvidt jorda er flat eller ikke. Det jeg ikke har tid til å diskutere hvorvidt jorda er flat eller ikke. And it's not okay to think that the Earth is flat. This is not a viable argument. I have friends who have been on the International Space Station. They have orbited the Earth once every 90 minutes. You know, I have had personal experience with people that have been up in space and can see with their own eyes that the Earth is round. Det är otroligt häftigt att sväva runt och man kan göra massa roliga saker. I have friends who have been on the International Space Station. Äta och kanske gå på toa och ingen dusch har vi heller, så lite jobb med hygienen. Men det är väldigt roligt att uppleva och utforska tyngdlösheten. Och det andra är utsikten över jorden framförallt. Fantastiskt fint. Och
Man tröttnar aldrig på utsikten, för vi åker ju runt jorden. Heter det. They have orbited the Earth once every 90 minutes. Det tar bara 90 minuter, 1,5 timme så åkte ett varv runt jorden. Och under den tiden har jorden snurrat lite grann, så när vi kommer tillbaka liksom, så ser vi något nytt där nere. Och det är hav och det är moln och det är skogar, det är öknar, det är städer. There are so many proofs that the Earth is round. Vi kan åka över områden med stora städer, stora kartor. It's difficult to know where to start. Hur man går på toaletten i rymden? Ja, det är lite knepigt när saker inte faller ner. Va? Så för att se till då att vi ska samla upp det så har vi en slags dammsug, kort och gott. Det är väldigt enkelt om man ska kissa. Då lyfter en slang och sätter man på en trapp på den. Och sen så är det bara kissa i den. Och killar och tjejer har precis likadan trapp. This is not a viable argument. Men det suger in där. Vi försöker precis på samma sätt när vi ska då göra lite större arbete på toan, skita. Då är det samma sak att man ska liksom sätta sig och det är ganska lite tål och sen så sug där då och försöka suga ner det. Sen får man tänka på att när man sitter där i tyngdlösheten då kan man börja glida iväg så man spänner fast sig på toan. And it's not okay to think that the Earth is flat. Så man inte ska glida iväg när man sitter där. Då ska man inte få ner pappret där i hålet utan det får man ligga i en burk vid sidan av faktiskt, eller en påse snarare. Hade jag blöja på mig när jag gick rymdpromenad? Ja, kan man tänka sig. Det hade jag faktiskt. Det är så att vid de här rymdpromenaderna, vi kan vara i rymddräkten upp till 8 timmar. Det kan ju hända att man blir nödig då. Då är det bättre att ha en blöja som suger upp det än att det kommer ut i rymddräkten. Vi hade också blöjor inför starten. När vi låg i rymdfärjan på rygg i de orangea rymddräkterna. För då kan man också bli kissnödig när man ligger på rygg länge. Meteoritt! Definitivt. Helt sikkert. Det er et unikt funn, falt på en unik måte, og 15. som er funnet i Norge, og andre som har gått gjennom et tak. 3. gang i verden siden 2006, som jeg vet om i hvert fall, hvor det har gått en stein gjennom et tak noe sted. Og så er det andre gangen at det faller ned den type meteoritt. Hvis det er en breksjø som vi tror da, så er det andre gangen. Det siste var i 1884, i Tysnes i Bergen. Hvor stort er det på en skala fra 1 til 10 i livet? 1 million. Hva vil du sammenligne det med? Ser du ikke hvor varme vi er i Kina? Vi gløder. Nei, det går ikke an å sammenligne med det. Så dere har jakta på denne steinen en stund nå? Ja, nå har vi sittet oppe ganske mange netter, veldig lite søvn i det siste nå, og krysspeilet fra alle som har sendt SMS-er og sånn da. Altså, det er ingenting som er så svart som dette. Så den er litt sånn alien-sort. Hvordan kjennes den ut da? Har noen andre sånn kjennetegn? Den er veldig ru på overflate da, som den får av som den får av å gå gjennom atmosfæren, får en sånn smelteskorpe. Og den føles litt som en sånn neglfil, har jeg tenkt da. Litt sånn diamantfil når du filer neglene. Sånn litt samme konsistens som det. Foreløpig så skal vi ha stenene selv, og når vi har fått inhalert den stenene og dagen i dag, så ja, kan vi litt videre fremover kan vi tenke på hva vi skal gjøre med det. Så du er ikke sinnet for å ha taket ditt ødelagt nå? Nei, absolutt ikke. Det er historisk. Den kom inn i atmosfæren med kanskje, den beveger seg forholdsvis sakte, så under 100 000 km i timen. Et sted mellom 40 000 og 100 000. Det er forholdsvis sakte for deg? Ja, i denne gangen jeg har sagt det. Så gikk den på skrå nedover gjennom atmosfæren, brant delvis opp, begynte å dele seg, og så, som du så, delte seg i mange biter, og de bitene har altså blant annet falt ned her. De så vi selv da, for vi sto i hagen, og vi så lyset. Alt ble blåhvitt i noen sekunder. Det ble vanskelig å si akkurat for lenge, men litt for lenge til at det var normalt. Og så jeg det stjerneskuddet på vesthimmelen, og da så jeg bitene falt ned. 3 sånne store biter, og så glødende biter under da, som drysset ned. Ja, og så kommer den jo helt ned litt langveisfarende fra asteroidebeltet mellom Mars og Jupiter. Der har den vandret rundt i millioner eller milliarder, er det vel? Med litt store dimensjoner av år. Og så har den da 2 asteroider bumpet bort til hverandre, gnisset litt på, og så har de laget en breksjø, så de har liksom smeltet litt sammen.
til en sånn blandingsstein som brekksjø. Så går den rundt der gjennom noen millioner år kanskje, og så kommer det en annen asteroide og bumper borti den igjen, som skyver den her ut av kurs, og så faller den inn mot Rodeløkka kolonial i Oslo. Det sånn 585. Kan det sette seg en pengeverdi sånn? Nei, det for forskningen dette svært verdifullt. Det finnes naturligvis meteoritter også til salgs på det her og der, men det for forskningen dette virkelig verdifullt. Hvorfor den steinen viktig nok? Hva kan dere gjøre med den sånn vitenskapelig? Hva det som skal undersøkes? Hvilke svar kan det? Først det jo hvilke stoffer den inneholder, alle stoffer og bergarter. Så gir den bevis for dramatiske hendelser i solsystemets barndom. Og den kan fortelle oss mye interessant om hva som skjedde tidlig i solsystemets utvikling, og hvordan jorden ble sånn som den Jeg var oppe her den 6. februar på taket her, og så da hadde jeg lekkasje gjennom terrassen her og ned på terrassen min med istapper. Og da når jeg ser det hullet så blir jeg forbanna og tenker at nå har jeg fått en skade på huset som kanskje problematisk. Så fikk jeg tak i en plekkenslager, og de kom på en time, halvannen time, så var de her reparerte. Men da var det bare flaks at jeg fant meteoritten før de tetta taket. Jeg stakk handa mi inn i taket her for å kjenne, og da fant jeg meteoritten inni taket her. Der lå den tørt og godt, med snø på forkant her, men den i seg selv lå tørt og fint der nede, i taket. Og da tok jeg av den steinen, og var enda med for det, og tenkte jeg noe som var sprengt, og så det sprengstein. Og så begynte jeg å se på den steinen, og så tok jeg slikka på den, og så prøvde jeg å ta bort det svarte. Og så tok jeg slikka på den, og så tok jeg slikka på den, og så tok jeg slikka på den, og så prøvde jeg å ta bort det svarte, og så prøvde jeg å gni på det, fikk ikke bort det svarte. Så tenkte jeg, kan det være meteoritt? Du kan tenke deg altså 2,5 kilo, 295 kanskje kilometer i timen. Ja, og 2,8 kilo. Ja, spiller godt. Ja, det gjør det. Så de der energiene og de kreftene som der, hadde du fort nesten gått tvers gjennom begge. Ja, nå det godt jeg ikke sto her. Ja, det godt jeg ikke gikk helt gjennom da. Ja. Godt jeg ikke sto her. Ja, det godt jeg ikke gikk helt gjennom da. Ja.